viktig at den har alle pilene i riktig retning her, og ikke de kommer mot hverandre. Og da kan Zyla komme over 220 slik forholdene her nå. Og det gjør han vel opp imot 220, og da han langt oppe på lista etter det første omgang. Zyla, 216 meter. Det det samme som Freund, Severin Freund, som ligger på fjerdeplass. Ja da, han godt fornøyd han. Skiene går litt nedover her, men han henger bra på, og setter et fint nedslag med Thea Soda, kikker ned. I stedet for å trekke hapa ut, det er samme som slåttet på.